He hasn't. He's drinking, you know. What? Chat 20 or longer, actually. Stop. People. Where's Nigga? She's a lesbian, by the way. Whоу! Блин, бензином окно поливает. Блин. Det er ikke så ille med radiosasjonen på TV, så jeg synes det er morsomt av og til. Why is she going that way? Oh!